Vem vinner av Victor och Vemund sedd? Det spørs om det er en Christer Victor, eller... Ja. En Krigtor, eller... Let me put this sword in your vagina. Jeg tror kanskje det ikke det er det. Oi! Just okay. Nå, min treffer. Jeg ser her! Ta min til, så får du litt HP. Oh, shit. Du får HP, jeg får ikke HP. Ja, jeg er fucka i jungeren, bare så dere vet det. Oi, hva er det? Nei, jeg kan ikke hjelpe deg. Best party ever! Åh, oh, Christer is dead. Nei, lort. Åh, stem. Åh, herregud, hva skjedde der? Hvorfor? Du meditata midt i lufta. Bare gå på det, vi er mye sterke enn vi. Jeg kommer, jeg også. Bare gå på nå. Du er level 6. Du er ikke dead? Gå på nå, gå på nå. Ja, det... Han undervurderte meg. Never underestimate han ikke. Never underestimate the power of the Teemo. Hello. Det funker ikke når vi står i buska fra før, da. Men det hadde funket hvis ikke, da. Skulle han flash-juke dere? Ja! Så sto alle i buska. Åh, oh, sad. Jeg kan ikke gjøre en dritt, jeg. Jeg har 99 farm, liksom. Ok, gå på de, gå på de, gå på de. Men Black River er ganske... er veldig nice. Det var nice, helt tog. Jeg visste jo det, da, men... Jesus, wow. Fuck. Victor har så mye damage. Det er helt, Han er ikke Victor på at du... Var døyre? Nei. På meg? Championen min? Ja, på skjermen. Ja, det var jo hverandre. Åh, oh, herregud! Åh, oh, Jesus! Jeg hitter ikke en dritt! Nei, welcome to my world. Han vann! Herregud! Surrender. Is it too late now to save? Vi tok kills. Men jeg må dusje om jeg klarer sånn, ja. Det vil si at han skal runke. Nei. Skal ikke? Nei. Du burde jo det. We'll be right back.